Jeg hadde ikke noen plan om å bytte jobb, for jeg trivdes godt der jeg var. Og så kom jeg hit og følte på stemningen og energien. Og da følte jeg hadde ikke noe alternativ. Det er en grunn til at Startup Lab er i Forskningsparken. Det er et ideelt sted å etablere en gründervirksomhet med en nær knytning til studentmiljøene, til forskningsmiljøene. Men kanskje også aller viktigst, det er alle de andre relevante aktørene som er på huset her, som har et eller annet viktig bidrag. Miljøene rundt Forskningsparken er også veldig viktig. Ved at du har Universitetet i Oslo, SINTEF, som er rett oppe i gata her, Rikshospitalet, som er like ved, så du har mange akademiske miljøer rundt Forskningsparken. Forskningsparken er et hus hvor du treffer på både forskere fra universitetet, du møter på folk fra små selskaper, du møter folk fra større selskaper, det kommer investorer forbi, du har inkubatorene som sitter her, du har klyngene med sin kompetanse og nettverk som sitter her. Så det å få lov til å være i Forskningsparken, det tror jeg er kjempespennende for nye gründerspirer. Nettverksarrangementer, samarbeid og økosystem er helt sentralt for våre medlemmer. Så det å være i Forskningsparken er en kjempefordel for alle sammen som skal gjøre entreprenørskap. Fordelen med å holde til i Forskningsparken er jo at man har mange aktører, de vi samarbeider med i økosystemet, og som vi skal være brobygger for, de er her. Så vi kan samarbeide godt og tett og møtes uten at det er avtalte møter, så minglingen kan skje her. Gründeren hos oss har ikke noen sånne helt spesielle demografiske trekk. Det er en ganske stor heterogen masse egentlig av ulike aldre. Fordelen med at de små oppstartsselskapene kan samarbeide med de store selskapene er at de kan lære av den reisen som de har vært gjennom. I tillegg så har de store selskapene mye kompetanse som oppstartsselskapene ikke har. Og ikke minst også har de ofte et nettverk som ikke oppstartsselskapene har. Og for næringslivets del så trenger de å finne ut hva det siste som skjer. Altså de har ikke nok innovasjonskraft ofte internt til å klare å følge med på det hotteste innen teknologi, nye tjenester, nye produkter. Så de kobler seg i større og større grad på oppstartsmiljøer som Startup Lab for å rett og slett følge med på det hotteste som skjer både inn- og utland. For å bygge en god innovasjonskultur så tror jeg det aller viktigste er å plassere menneskene tett sammen. Så få opp konsentrasjon av entreprenører. I tillegg så trenger man da materielle ting som lab og kontor og en park som fungerer med servicetilbud. Og så kommer kulturen av seg selv. Vi er stolte av at vi har kunnet dokumentere at mange av selskapene som vi på en eller annen måte har hjulpet til har lykkes stort internasjonalt. Forskningsparken har en helt egen energi. Dette er et sted som bare synder av selskaper som skapes, av gründere som vokser selskapene sine, av forskere som finner opp ting. Og jeg bor ganske langt unna, men jeg kjører med glede hver dag, en time hver vei for å være her. Og det er helt sant.